Ja, klokka har blitt halv tre på en mandag, og vi kan ønske hjertelig velkommen til nok et webinar i regi av enheten FIX ved det utdanningsvitenskapelige fakultet ved Universitetet i Oslo. Denne gangen arrangerer vi et webinar i partnerskap og i samarbeid med et annet fakultet ved universitetet, nemlig det som heter Humanistisk fakultet, eller som heter HF i det interne universitetsspråket. Tema for dagens webinar er flerspråklighet. Flerspråklighet som ressurs og mulighet i klasserommet. Vi som vanlig prøver i disse webinarene å få med både forskerstemmer og praksisstemmer, altså lærere. Nå har det skjedd at de siste døgnene har vi fått et sykdomsforfall. Vi skulle egentlig hatt med professor Bente Eileen Svensen, som jobber ved Senter for flerspråklighet på HF. Hun har blitt syk. Det betyr at vi i stedet for kommer til å vise en kort film som i hvert fall gir noe av bakgrunnen for webinaret, men vi har fortsatt med oss Sofie Holmen, som er doktorgradsstipendiat her ved universitetet og jobber ved Høgskolen i Volda. Og vi har med oss Trine Rørhus, som underviser, som er lærer ved Akademiet Heltberg i Oslo. Men vi har også med oss vår samarbeidspartner fra HF, altså Humanistisk fakultet ved Universitetet i Oslo, Tone Hagerup. Og jeg skal la deg, Tone, få lov til å introdusere dagens tema og si noe om partnerskapet og noe om hva vi kan forvente i dag. Så vær så god, Tone, ordet er ditt. Hei, takk for det, Bjørn. Hyggelig å være her og bli invitert inn i dette FIX-webinaret. Jeg heter da Tone Hagerup og jobber for tiden som skolesatsingsleder ved det humanistiske fakultet her på UiO. Skolesatsingen handler om å øke samhandlingen mellom fakultetet og skoleverden. Der vi ønsker å gjøre forskningen vår tilgjengelig og relevant for skolen. Jeg har selv jobbet 13 år i videregående skole, så jeg kjenner skolen og læreplanene godt. Ideen bak dette webinaret var et ønske om å vise noen praktiske eksempler på temaet flerspråklighet som ressurs. Hvordan kan vi jobbe konkret med flerspråklighet i klasserommet? Temaet ble valgt på bakgrunn av flere momenter. Det ene er jo da at flerspråklighet som ressurs er kommet eksplisitt inn i læreplanene etter LK20. Et annet moment, eller kanskje bakgrunnen for at læreplanene nevner det, handler om at stadig flere ungdommer i Norge er flerspråklige. Og da er det ikke bare norsk og engelsk, men også andre språk. Flerspråklighet, også det flerspråklige landskapet, er sammensatt. Og nettopp derfor er det nyttig å ha en refleksjon sammen med elevene, hvor vi sammen, vi som lærere, kan lære å forstå elevenes verden bedre. Det humanistiske fakultetet har gode ressurser på området flerspråklighet. Vi har mange forskere som jobber med flerspråklighet generelt, flerspråklighet blant ungdommer og i skolen, mer konkret. Og det mer brede tema språklæring og norsk som andre språk. Vi har et eget forskningssenter, Multiling, som utelukkende jobber med flerspråklighet. For tiden så jobber vi på HF med å utvikle etter- og videreutdanningskurs rettet mot skolen. Og dette er et av de temaene som vi ser som relevante å utvikle kurs i. Så hvis det er interesse hos dere, så er dere hjertelig velkomne til å ta kontakt. Jeg vil formidle kontaktinformasjon mot slutten av webinaret. Som lærer kjenner jeg godt til de utfordringene som arbeid med nye læreplaner byr på. Og jeg vet at det er et arbeid som går gradvis og over tid. Og man utvikler nye måter å tilrettelegge undervisningen på i tråd med læreplanene. Og med utprøving kommer også erfaring med hva som fungerer.
Men for å utvikle oss, så trenger vi også inspirasjon, som kan være med å dytte oss i riktig retning. Jeg håper at de eksemplene dere får se i dag vil inspirere dere til å jobbe bevisst med flere språk i undervisningen. Eksemplene her er fra norskfaget, men flerspråklighet er relevant i alle fag. Vi skal først, før vi går til presentasjonene fra Sofie og Trine, så får vi se denne filmen der forsker Bente Eileen Svensen samtaler med ungdommer om språk og identitet. Vi ser cirka halve filmen, men resten vil dere finne tilgjengelig på YouTube i etterkant av webinaret. Jeg heter Bente Eileen Svensen. Jeg er språkprofessor og jobber ved Universitetet i Oslo. Der har jeg jobbet med flerspråklighet, språk og identitet i hele min karriere. Og i dag skal jeg få snakke med fem fine ungdommer om akkurat dette. Jeg tenker litt på dette ordet morsmål. Er det sånn, er morsmål viktig? Ja. Ja, hvorfor det? Det er viktig liksom. Mitt morsmål i hvert fall, dette språk som mamma har lært meg. Når jeg skal snakke med hun. Ikke sant? Jeg må liksom beholde morsmålet mitt rett og slett til jeg blir da. Hei, mitt navn er Ahmed, og jeg kommer fra Syria. Jeg har bodd i Norge 3 år, og morsmålet mitt er arabisk, og snakker jeg norsk og litt engelsk. Det er fint å lære meg liksom, et annet språk, men rett og slett, man skal gå til grunnlag. Hva er din grunnlag? Morsmålet ditt. Hvordan du har lært dette? Ingen som vet, men du har lært dette når du liksom... Som når du vokser opp, når du går videre og videre. Og man kommer aldri til å glemme morsmålet sitt, rett og slett. Er morsmålet også det man er mest følelsesmessig knyttet til? Hva sier du, Ole Henrik? Nei, det synes jeg ikke. Altså, for min del personlig så er jo norsk mitt morsmål. Frem til jeg var 6 så var det jo kun norsk snakket. Men vi har jo, vi kaller jo samisk for vaimogele. Som betyr hjertespråk da. Mm. Og det er jo, det ligger jo veldig i det du spør om da, at det er noen følelser der knyttet opp mot det språket, og en sterkere tilhørighet og identitet kanskje i større grad. Hei, mitt navn er Ole Henrik Lifjell. Jeg vokste opp med norsk som morsmål, men har gjennom hele skoletiden min og tiden etterpå lært meg samisk. Jeg vil ikke omtale samisk som mitt andre språk, men som mitt vaimogele, mitt hjertespråk. Og hvordan er det koblet da, som sørsamisk, altså koblet til identiteten som sørsame? For meg personlig så tenker jeg mye på det at altså, det er ikke noe hemmelighet at den norske stat behandler samer ganske dårlig i en ganske lang og hard fornorskningsprosess. Så det er klart at mye av vår kultur og historie er jo gått i glemmebøker, fordi at samer som folk har jo ikke notert noe historie, den har jo bare gått ifra arv og... Det er klart, når det ikke var lov lenger, og når du ikke har et språk å fortelle det på, så setter vi igjen med veldig lite. Men vi har i hvert fall språket, så derfor er det en veldig sterk sånn, ting, altså en ting som jeg kjemper for at jeg skal bevare det. Mm. Mm. Det er knyttet veldig til da, identitet som mennesker, som personer, som tradisjoner. Mm. Og det jeg tenker jeg sånn, er en av de... tingene som har gått litt tapt i samisk kultur, både som en konsekvens av tvangskristning og også assimileringspolitikk, der samer har blitt tvunget til å leve en annen livsstil enn det, som er naturlig for dem. Da. Ja. Mm. Ja. Og du da? Vi har jo et ostatsspråk, og det, blir, det med morsmål er alltid veldig forvirrende, fordi det forventes jo at det språket du vokser opp med, det kan du best. Men for meg det er to språk, og i min familie så snakket vi russisk. Så jeg snakket ikke hviterussisk før jeg begynte på skole. Jeg heter Tatjana og kommer fra Hviterussland. Russisk og hviterussisk er mine morsmålsspråk.
Og så har jeg bodd i Norge i 15 år, og føler at jeg begynner å bli veldig komfortabel med norsk og engelsk i tillegg. Og nå snakker jeg norsk og engelsk bedre enn jeg snakker hviterussisk. Ja. Så det er, jeg synes at vi er i den verden i dag hvor det burde være flere morsmål. Og jeg opplever egentlig at morsmål er selvfølgelig det språket du har vokst opp med og kanskje snakket i det første hjemmet ditt. Men med årene som går, så er det flere språk som kan bli like hjertenære som morsmålet ditt. Så jeg tror den segregeringen som vi har tradisjonelt sett gjort i forhold til språk, den er ikke helt gjenspeilende for den verden vi lever i i dag. Denne filmen har gitt en litt bakgrunn for hva tematikken vi skal snakke om, og vi skal bevege oss ut mot klasserommet. Og vi begynner med Sofie Holmen, som nå er i gang med et doktorgradsarbeid, altså en doktorgradsstipendiat ved UiO. Du jobber som universitetslektor ved Høgskolen i Volda, og du skal fortelle oss noe om hvordan dere har jobbet i klasserom knyttet til grammatikk og grammatikkdidaktikk. Det er et intervensjonsstudie. Vær så god, Cecilie. Vær så god, Sofie. Ja, jeg vil presentere deler av mitt doktorgradsprosjekt, flerspråklighet i grammatikkundervisningen. Og som det ble sagt her, så jobber jeg på Høgskolen i Volda. Jeg er lærerutdanner ved Høgskolen i Volda, og samtidig stipendiat i Oslo. Og jeg har tidligere jobbet som lærer i videregående. Bakgrunnen for dette POD-prosjektet mitt, flerspråklighet i grammatikkundervisningen, er at flere studier viser at språksammenligning kan ha positiv effekt på utvikling av språklig bevissthet. Og med språklig bevissthet så mener jeg det å kunne snakke om språk, reflektere over det på ulike plan, på en måte se språket utenifra og kommentere det. Videre så viser forskning at språksammenligning kan øke interessen og motivasjonen for å lære mer om språk. I læreplanen så er språklig mangfold fremhevet som en ressurs, og dette er i tråd med forskning på feltet. I overordnet del så står det blant annet at alle elever skal få erfare at det å kunne flere språk er en ressurs i skolen og i samfunnet. Og så står det også at skolen skal ta hensyn til mangfoldet av elever, og legge til rette for at alle får oppleve tilhørighet. For språkene som vi behersker, det er jo en del av vår identitet. Og det er viktig å anerkjenne denne delen av identiteten. Og det å fremheve de ulike språkene elevene behersker, det kan være da en måte å anerkjenne eleven på. Det står også i overordnet del at i arbeidet med å utvikle et inkluderende, inspirerende læringsmiljø, så skal mangfold anerkjennes som en ressurs. Og ser vi på læreplanen for norskfaget, så står det under fagets relevans og sentrale verdier at gjennom arbeid med faget norsk skal elevene bli trygge språkbrukere og bevisste på sin egen språklige og kulturelle identitet. Legg merke til det, sin egen språklige identitet, innenfor et inkluderende fellesskap der flerspråklighet blir verdsatt som en ressurs. Og i norskfaget så er jo også språklig mangfold nå et eget kjerneelement med element. Og språksammenligning er et kompetansemål på VG1 studieforberedende og VG2 yrkesfag. Der står det sammenligne særtrekk ved norsk med andre språk og vise hvordan språklige møter kan skape språkendringer. Alt dette er jo vel og bra, men så viser klasseromsundersøkelser at dette språklige mangfoldet i det enkelte klasserommet i svært liten grad blir tatt i bruk. Og at det er behov for mer forskning da på hvordan
mangfoldet kan brukes som ressurs. Og det er da utgangspunktet for mitt prosjekt, der jeg undersøker hvordan elevenes ulike språk kan brukes da i grammatikkundervisningen, da rent spesifikt, i norskfaget i videregående. Og jeg bruker en vid definisjon på flerspråklighet, der det er uavhengig av om en elev har norsk eller et annet språk som morsmål, så regner jeg alle elevene som flerspråklige. For alle lærer jo engelsk, og mange lærer også et annet språk, et fremmedspråk som spansk eller fransk eller tysk i tillegg. Og så er det andre språk igjen som de elevene har med seg. Og dette her er jo et spennende utgangspunkt for språksammenligning. Så nå tenkte jeg skulle fortelle dere litt hva jeg har gjort rent, altså Bjørn sa jo at det er en intervensjonsstudie, det betyr at jeg har gått ut i klasserommet, jeg har samarbeidet med lærere, og jeg har samarbeidet med flere norsklærere, og så har jeg utviklet undervisningsopplegg tilpasset hver enkelt klasse. Og det vi gjorde var at vi først kartla hvilke språk elevene behersket på et såpass godt nivå at de kunne formulere setninger, enten bare muntlig eller også skriftlig, på disse språkene. Og det var som sagt både ulike morsmål og fremmedspråk og andre språk. Og så etter det så sjekket vi hva som står om grammatikken i disse språkene i leksikonartikler og sånne bøker med relativt enkle framstillinger av ulike språk. Og dette er jo et grammatikkprosjekt, så vi var interessert i å sammenligne bøyningssystemer og ordstilling, og vi jobbet ikke da med skriftsystemer, språklyder og sånn, noe vi selvfølgelig kunne gjort. Nå kan sikkert dette her med grammatikk høres litt avansert ut, men det trenger ikke å være det. Altså, en kan bare velge ut det som en selv synes virker interessant. Går en for eksempel til leksikon eller til Wikipedia for den del og søker på tyrkisk språk, så står det at språket ikke har grammatisk kjønn, sånn som norsk en, ei og ett. Og da kan jeg lage en oppgave om det uten å kunne noe mer om tyrkisk. Så når vi hadde da en grovskisse over hva innenfor grammatikken vi ville sammenligne, som da for eksempel grammatisk kjønn, så fikk vi alle elevene til å oversette noen utvalgte setninger til sine valgfrie språk, som ville da få fram det, nettopp det som vi var interessert i. Og så lagde vi oppgaver basert på disse setningene, direkte med disse setningene. Det er altså ikke slik at læreren trenger å kunne elevenes språk, for det er elevene selv som bidrar med eksempelsetningene i oppgavene. Jeg skal vise dere et eksempel. Her er en oppgave med islandsk og kroatisk. Vi hadde da lest oss til at disse språkene bøyde navn, altså at det er ulik ending i subjektsform og objektsform. Dette er det vi kaller kasus, men det er ikke nødvendig å bruke denne terminologien for å få fram poenget. Det er altså ikke nødvendig at læreren kan masse om kasus. Oppgaven ble da, analyser alle setningene i tabellen i verbal, subjekt, direkte objekt og indirekte objekt. Subjektet her er jo Sofia. Emine er direkte objekt, og til Maria er indirekte objekt. Og her er Maria subjektet, og her er Sofia indirekte objekt. Og legg da merke til at på islandsk og kroatisk så har vi da Sofia her som subjekt, men så endres det i indirekte objekt. Så det blir Sofie i indirekte objekt. Og så får vi i direkte objekt en u-ending her. Videre, finn deretter et system for hvordan navnene er bøyd i islandsk og kroatisk. Prøv å forklare hvorfor navnene er bøyd på denne måten. Poenget er altså å få fram at kroatisk og islandsk har subjekt- og objektsform av navn. I norsk bøyer vi jo ikke navn, men vi kan likevel uttrykke subjekt og objekt. Og hvordan gjør vi det? Jo, med leddstilling, altså hvor i setningen er disse navnene plassert, og også med preposisjoner som til her da, som uttrykker at dette her er indirekt objekt. Så målet er å få elevene til å reflektere rundt grammatikken. Hva bruker vi grammatikken til? Å
Og dette handler da om språklig bevissthet. Altså ikke normativ grammatikk om hva som er rett og galt, men en dypere forståelse for grammatiske strukturer. Så, hva skjedde i klasserommet? Jo, dette utbrøt en elev høyt i klassen. What? Kroatisk har ikke til. Hvordan klarer de å forklare ting da? Og en slik undring, det er jo et godt utgangspunkt for en samtale om grammatikk. Ja, for hva skal vi egentlig med preposisjoner? Hva bruker vi preposisjonen til? I denne eksempelsetningen så brukte vi det til å si hvilket av navnene som var indirekte objekt. Og hvorfor bøyer vi ikke navn i norsk? Jo, fordi vi kan bruke da leddstilling og preposisjoner i stedet. Men samtidig så har vi jo subjekt og objektsform av pronomen. Hun ga henne til henne. Og det ligner jo litt på systemet som vi så i islandsk og kroatisk. Ja. Så hva kan elevene lære med en slik tilnærming? Jo, når elevene sammenligner språk og er detektiver, kan jeg si, i hverandres språk, så må de anvende det de kan om ordklasser, bøyningssystem, setningsanalyse og så videre. I denne oppgaven jeg viste dere, så analyserte ikke elevene setninger kun for å lære setningsanalyse. Men de måtte gå ett skritt videre for å forstå hva skal vi med setningsanalyse. Så setningsanalyse blir dermed et redskap for å forstå innholdet i setningsleddene subjekt, direkte objekt og indirekte objekt. Og så fikk de innsikt i at en kan uttrykke et slikt innhold på en annen måte enn ved hjelp av plassering i en setning eller preposisjoner, nemlig bøyningshendelser. Så målet var ikke å lære ulike språk, heller ikke å lære om kasus, men å lære litt om disse språkene for å oppnå en bedre forståelse for grammatiske begreper og for norsk språkstruktur. Men legg merke til at jeg har streket under kan her. Ikke alle klarer å svare på alle oppgavene, spesielt ikke refleksjonsoppgavene. Så jeg skal være forsiktig med å si at det faglige utbyttet er godt. Noen har fått det mye, andre gir fort opp. Men det er andre gevinster ved denne arbeidsformen også. Det er en inkluderende arbeidsform. For en interessant effekt var at flere av de flerspråklige elevene, de ble stolte av språkene de kunne, og uavhengig av hvor mye grammatikk de lærte, så er dette et viktig mål i seg selv, for det handler om identitet og selvfølelse. En elev her, Maria, skrev i evalueringen: «Jeg følte meg stolt av å kunne lese høyt en setning på et annet språk som andre ikke forsto. Og når jeg hørte på andre snakke et annet språk, ble jeg imponert og fikk lyst til å lære meg å snakke andre språk også.» En del elever ble også mer motivert for å lære mer grammatikk, slik som Tone her. Jeg har aldri tenkt over forskjeller og likheter mellom ulike språk. Jeg syntes å arbeide på denne måten gjorde det mye gøyere å se på for eksempel setningsstruktur og grammatikk. Så oppsummert ser vi altså at det samme som mye annen forskning har vist, nemlig at språksammenligning, det har potensial til å fungere som en motivasjonsfaktor til å lære om grammatikk. Og det kan bidra til økt språklig bevissthet, og også åpne for en mer positiv holdning til flerspråklighet. Men under hvilke betingelser dette best ser ut til å skje, det får jeg nesten komme tilbake igjen til i det videre arbeidet med avhandlingen. Så, takk for meg. Tusen takk skal du ha, Sofie. Så langt. Vi kommer tilbake til deg litt senere. Du har gitt noen, på slutten så ga du noen perspektiver omkring hva som kunne være positive virkninger eller effekter av dette. I overordnet del så står det at skolen skal utvikle nysgjerrighet hos elevene. Er det ikke det du faktisk gir oss et eksempel på, at elevene på en måte utvikler en slags språklig nysgjerrighet? Jo, absolutt. Og,
Og språklig bevissthet handler litt om det, altså bare bevisstheten om at vi faktisk snakker et språk, og at grammatikken jo er byggesteiner i dette språket, og at de blir nysgjerrige på det, er en gevinst i seg selv. Ja. Nettopp. Tusen takk så langt for et veldig spennende og tydelig eksempel. Vi skal bevege oss enda lenger ut i praksis, altså til en lærer som jobber hver dag med elever, vi vet nok så, og et klasse som har ganske mange språk representert. Vi skal til Akademiet Heltberg, til Trine Rørhus, som kan fortelle oss litt hvordan du jobber med flerfaglighet i ditt klasserom. Vær så god, Trine. Takk skal du ha, Bjørn. Takk for introduksjonen. Jeg kommer til å fortsette litt i samme leia som Sofie, som du sa her, men snakke om litt andre praktiske eksempel på hvordan vi har jobbet med flerspråklighet i mitt klasserom, og brukt det som ressurs. Og kanskje se på det litt mer fra et identitetsperspektiv, og hva rolle flerspråkligheten kan spille for identiteten vår. Så bakgrunnen for arbeidet mitt med flerspråklighet er jo selvfølgelig den nye læreplanen som er blitt nevnt her, og den rollen som flerspråklighet spiller der. I tillegg så ble jeg lærer for en VG1-klasse i Oslo nå i høst, og det er ganske flerspråklig klasse, der mange av dem ikke kjente hverandre fra før, og jeg ville egentlig se på hva jeg kunne gjøre for å skape et godt læringsmiljø for dem, og et klassemiljø, der de kunne se verdien i den flerspråklige kompetansen sin, og at de skulle bli trygge på den flerspråklige identiteten sin også. For det som er blitt nevnt tidligere også, at det handler ikke bare om å snakke et annet morsmål, men å ha flerspråklig kompetanse på ulike nivå. Så når jeg ser tilbake på det vi har gjort for å forberede meg til det her, så ser jeg at vi har faktisk gjort en hel del, og det tror jeg er litt av grunnen til at jeg synes vi har lykkes ganske godt med arbeid med flerspråklighet, at vi har jobbet på ulike nivåer med ulike aktiviteter. Så jeg vil snakke om tre av dem. Det er oppstarten vår, en kreativ oppgave som vi hadde på VG1, og å skrive språkhistorie på VG3. Så det første, først av alt så var det viktig for meg å trekke inn flerspråklighet av faglige grunner, men også for relasjonsbyggingen sin del. Så vi startet den første norsktimen vår i høst med en slags metasamtale om språk, der elevene jobbet i små grupper og reflekterte over hva de trodde kunne være fordelene med å ha kjennskap til flere språk. Og å diskutere hva det betyr å snakke et språk, kan vi også vise elevene at den kompetansen de har i andre språk er verdt noe i seg selv, selv om at de kanskje ikke snakker språket flytende, eller at kanskje de kan snakke det, men ikke skrive det. Så vi brukte også en del av tiden til å undersøke opphavet til navnene våre, og hva slags navnetradisjoner som ligger bak navnene som vi har, og hva slags språk det vi snakker i klassen vår. Jeg prøvde å modellere da, og vise mitt eget navn og mitt eget opphav, og hva slags navnetradisjoner som ligger bak mitt navn. Og det som vi så, eller det som jeg synes vi fikk ut av den oppstarten her, er at alle får på en måte vist frem det de kan av ulike språk, og jeg fant ut at de snakket ikke 14 språk i klassen vår, men de har på en måte kjennskap til mye av det, og mange av dem har andre morsmål også. Vi fant også at navnene våre kommer fra 11 ulike språk, og en av de positive tingene, synes jeg, var at for eksempel et veldig typisk skandinavisk klingende navn viste seg å ha opphav i persisk, og persisk er da morsmålet til en annen elev i klassen. Så det å jobbe med navn og språk på den måten her, synes jeg var en positiv faktor for å vise elevene både likheter og ulikheter mellom dem, og også noe som kan gi grunnlag for kontakt og samtale etterpå. At de også kan se hva det heter felles da. Hvis jeg skulle ha tatt det et steg videre til neste år, så tror jeg kanskje også hadde prøvd å se på for eksempel ulike helsinger eller vanlige ord og uttrykk på de ulike språkene som de kan, og prøve å lære oss noen av dem. Så det viktigste synes jeg kanskje er at det å bli kjent med hverandre gjennom språket signaliserer også for elevene at språk det er en viktig del av identiteten vår og av den vi er.
Videre så har vi jobbet med litt mer kreativ oppgave som nevnt, med å skrive om folkeeventyr i ny språkdrakt på VG1. Da jobber vi med et av de kompetansemålene som Sofie var inne på i stad, om at vi skal vise hvordan språklige møter kan skape språkendringer. Og da fikk dere i oppdrag å skrive om et gammelt folkeeventyr i moderne språkdrakt. Det var et gruppearbeid på 3-4 timer, der de fikk som forarbeidsoppgave å lese eventyret. Vi valgte ut Vesle Frikk med fela og Reve Enka. Og bakgrunnen for dette her, hadde vi jo allerede jobbet med hvorfor eller hvorleis det norske språket har endret seg gjennom historien, og hva andre språk det er med på å forme det norske språket i dag. Så ja, når de da kom på skolen og hadde lest eventyret, så prøvde vi å få en felles forståelse av hva det var eventyret handlet om, hva som er moralen og eventuelle språklige utfordringer de hadde møtt på. Og hovedoppgaven der var da å skrive dette her om til replikker i et moderne språk som de kunne kjenne seg igjen i. Etterpå så hadde vi litt tid til refleksjon for å se på hva er det faktisk som endrer seg i språket. Er det grammatikk, er det syntaks eller er det vokabular? Hvor er det mesteparten av endringene skjer? Så jeg skal vise noen eksempel på hvorleis Vesle Frikk med fela ble fornyet. Her ser vi for eksempel at her er kommet inn en god del andre ord fra andre språk enn det som vi har i Vesle Frikk med fela i utgangspunktet. For eksempel så sier fattigmannen ikke lenger «Vær ikke redd du, vi gjør deg ikke noe, jeg ber bare om en skilling i Guds navn», som blir til «Chilla brorsan, ikke stress, valla, jeg skal ikke røre deg, pravi, fra bror til bror, fiks meg en skillinga». Så språket forandrer seg masse, men skillingen den blir av en eller annen grunn fremdeles den samme. Og vi ser også at det, så her er typiske trekker fra multietnolektene, for eksempel med leddstilling i setningene, kommer også med i språket når de moderniserer. En annen gruppe som jobber med Revenka, de trakk inn mange flere engelske slengord i sin versjon. Som dere ser her, så har Revenka blitt til en reve-wifey som bor i en reve-crib, og den stakkars reven han har mønnset alle hønene. Så det som var positivt med den oppgaven her, synes jeg, at den er kreativ, den får elevene får bruke og vise frem den flerspråklige kompetansen sin. Derfor også vise hvordan de mener at det norske språket er i endring. Og så er det en også ganske tydelig følelse av mestring, da, fordi at her er det elevene som er ekspertene. Det er de som kan lære hverandre noe, og de kan lære meg som lærer noe. Og hvordan ungdomsspråket er i dag. Så en av tilbakemeldingene vi fikk var at det var kult å jobbe med, for at de bruker liksom ikke språket på den måten her ellers i skolen. Og så er det også med på å skape et bevissthet om hva slags element ved språket det som endrer seg over tid, og hva er det som forblir det samme. Så det er på ingen måte en oppgave som de kommer til å møte på eksamen i fremtiden, vil jeg tro, men jeg synes i alle fall at den lot de være kreative, og ikke minst at det var de som fikk være ekspertene på det som vi jobbet med her. Det siste eksempelet som jeg vil trekke fram, det handler om å skrive sin egen språkhistorie, som er en ganske godt kjent oppgave, vil jeg kanskje tro, men som vi hadde stor suksess med på VG3. Den nye læreplanen for VG3 sa også at elevene skal kunne reflektere over sammenhengen mellom språk, kultur og identitet. Så i år så brukte vi det her som avslutningsoppgave, en periode der vi hadde hatt språk som tema og jobbet med den typiske norske språkhistorien på 1900-tallet. Vi så også på radikale og konservative former av skriftspråkene våre, på dialekte, sosiolekte og multietnolekte. Så oppgaven den tek utgangspunkt i oppgave som allerede laget i moment i VG2. Som forberedelse hjemme så fikk de en rekke spørsmål som handlet om språket der og hvordan det hadde utviklet seg både i oppveksten og i ungdomstida. En del av de erfaringene her og tankene tok de med seg tilbake i klasserommet og diskuterte med hverandre. Det de var komfortable med å dele selvfølgelig. Og da, hva skal jeg si, får de jo også mulighet til å se at kanskje de har veldig store forskjeller i egen språkhistorie, men også at de kan være ganske mye likt. Så vi avsluttet dette her med at de på en måte fikk skrive sin egen historie, litt sånn som vi har lest den skriftlige norske språkhistorien, og hva det er som har formet språket der til det det er i dag.
en av elevene mine valgte for eksempel å skrive litt av teksten sin på somali, som var noe som vi åpnet for, at de kunne bruke andre språk som de kjenner til. Og andre skrev på fransk, noen skrev på engelsk, og noen skrev litt på dialekt, eller på brukte multietnolekt i tekstene sine, for å vise frem hva som en del av deres språk. Andre reflekterte over betydningen av morsmål, og hvordan det er en del av den de er. For eksempel at den eleven her ikke kan lese eller skrive urdu, men i stadig større grad ser verdien av det å kunne flere språk og kunne bruke det i hverdagen. Så det aller mest positive vi fikk ut av dette her, synes vi, var at det temaet som er som språkhistorie på 1900-tallet fikk kanskje enda større legitimitet og interesse blant elevene da, når man ser det i sammenheng med at ens eget språk også endrer seg over tid, på samme måte som det er ulike faktorer som påvirker det norske språket, så er det også faktorer som påvirker vårt språk. Og det her også så får elevene være eksperter på sitt eget språk, og det er på en måte de som forteller sin egen historie og bruker sine egne erfaringer til å reflektere. Og da får en også reflektert over hva det her betyr for identiteten. Så hvis vi skal se tilbake på det som vi har gjort i år, så tror jeg det viktigste for å framheve og vise den ressursen som ligger i flerspråkligheten, er å gjøre det jevnlig. Det er ikke nødvendigvis det ene gode undervisningsopplegget som skal redde det, eller være det vi gjør med flerspråklighet i løpet av et år, men mange muligheter som man kan ta for å bruke flerspråklighet på ulike måter. Man kan jobbe med en ny sangtekst fra Karpe eller Musti, med en gang den kommer ut på Spotify, når du skal jobbe med lyrikk. Du kan snakke om transspråking i engelskspråklige land når du jobber med engelsk. Eller du kan sammenligne grammatikken i ulike språk, sånn som Sofie har jobbet med, og som vi også har gjort i vårt klasserom. Skal jeg heller ikke legge skjul på at det er nye læreverker, synes i hvert fall jeg har gjort en god jobb med å få fram flerspråklighet og legge opp til oppgaver der flerspråklighet kan være en ressurs også. Til slutt, som lærer, så mener jeg at læreren også kan være en flerspråklig rollemodell, spesielt av læreren som kan andre språk, og jeg bruker de språkene som jeg kan i hverdagen. Snakker litt fransk med de elevene jeg har som har fransk som morsmål, og lærer noen ord til, nei, ikke som morsmål, men som har det som fremmedspråk. Og snakker litt fransk med de elevene som ikke har det, bare for at det er morsomt å kunne noen ord på ulike språk. Og ikke minst å modellere at det, noen ganger så kommer jeg kanskje på et ord på fransk, men ikke på engelsk. Eller at jeg kommer på det på norsk, men ikke på engelsk. Men det betyr ikke at jeg er dårlig i hverken det ene eller det andre. Det betyr at jeg har flere språklige ressurser som jeg kan bruke. Og ellers å vise nysgjerrighet for elevene sine språk, og spør deg og høre på det de forteller, og la deg bruke det de kan. Jeg kan være med på å bygge opp selvfølelsen der, og gjøre deg trygge på at den flerspråklige kompetansen de har stor verdi. Så å bruke alle de mulighetene som vi får til å vise frem flerspråklighet, og la elevene være ekspertene, tror jeg er noe av det viktigste som vi kan gjøre når vi har et flerspråklig klasserom. Du sier at dette med arbeid med flerspråklighet, det er ikke noe du gjør i et stort arbeid en gang, men du gjør det på en måte litt sånn løpende, litt sånn hele tiden. Mm. Og så sier du at du lytter litt til elevene og prøver å plukke opp, altså har du noen ulike språk du kan bruke, så bruker du dem. Du høres meg ut som om du improviserer ganske mye, at dette er en slags tilnærming som ligger til bunnen i grunn for praksisen din, og så improviserer du litt der du synes det passer. Er det litt sånn det fungerer? Ja, improvisasjon i klasserommet er jo noe som jeg prøver å jobbe med, og som tar de mulighetene som dukker opp. Da. At, hvis jeg sitter og hører på musikk, spør hva språk det er de synger på, eller hvis jeg bruker et eller annet ord som jeg ikke kan, jeg kommer fra Sunnmøre. Det er ikke så veldig mye multietnolekt på Sunnmøre. Så det er mye de kan lære meg også, og synes det er veldig gøy å spørre, Trine, vet du hva det betyr? Og så vet jeg ikke det.
Ja, og det jo spennende at vi har tatt oss med dette. Tusen takk så langt. Vi skal etter hvert få fram alle sammen i bildene, så jeg skal be dere alle deltakerne om å slå på både lyd og kamera. Vi har fått to levende og gode presentasjoner fra hva kan man si, fra ulike klasserom, altså i læreres praksis. Jeg har lyst til å spørre deg først, Tone, som innledet dette. Har du noen spørsmål eller noen betraktninger til de eksemplene vi har fått fra Sofie eller Trine? Ja, jeg tenkte jeg ville først si noen tanker som jeg gjorde meg underveis mens jeg hørte på disse veldig fine innleggene og oppleggene. Og det første som slår meg da, som er liksom felles for både Sofie og Trine sine opplegg, er jo dette med at det er elevsentrerte undervisningsopplegg. Og at de er utforskende i måten de er konstruert på. Og man vet jo da på en måte fra pedagogisk forskning også at både dette med utforsking og elevsentrert oppgaver er motiverende for elevene å jobbe med. Det hørte jeg også i disse tilbakemeldingene som dere viste til, da, at det virket som at elevene syntes at dette ga en merverdi på en annen måte enn kanskje andre mer tradisjonelle oppgaver som de har fått. Og det handler jo om, ikke sant, dette her med identitet og følelser, hvordan man knytter følelser til læring og til det personlige, så lærer man jo på en helt annen måte. Og det tenker jeg at dette med flerspråklighet som ressurs i klasserommet handler mye om det da, om å knytte læringen også til noe mer personlig. Nettopp at grammatikkundervisning kan bli noe som gir den enkelte noe som individ. Da. Det er jo en kjempespennende tanke og veldig interessant. Så det likte jeg veldig godt. Og så likte jeg også det, tenkte Sofie, når du snakker om dette her med en vid definisjon av flerspråklighet. Og det virket det som også Trine hadde litt tanker rundt, da. Med dette her med hva må til for at man sier at man behersker et språk, da. Jeg vet ikke om noen av dere vil si noe rundt det. Hva slags tanker dere satte dere rundt det, for hvor langt må man gå før man sier at en elev behersker et språk eller kan bruke det da, i undervisningen? Jeg synes ikke man skal være så streng der. Altså når dette i bunn og grunn egentlig handler om inkludering og elevmedvirkning, så er det jo også viktig, altså nå er jo alle klasserom ulike, nå ser ikke alle klasserom ut som Osloskolen for eksempel, som Trine representerer. I noen klasserom er det kanskje en som har et annet morsmål, og man skal jo ikke, altså man kan jo fort gjøre den feilen at den personen blir veldig sånn spesiell, og det synes jeg blir litt vanskelig. Så det er derfor jeg er litt opptatt av dette her med at alle er flerspråklige, og alles språk er interessante. Og så handler det jo også om å øke interessen for språk, og at uansett hvilket språk man kan, uansett om det er dette veldig populære språket spansk eller engelsk, eller om det er språk som vanligvis ikke blir undervist i, som somali eller thai, så er alle språkene likeverdige og like interessante. Det synes jeg er et viktig poeng. Ja, var det egentlig det du spurte om? Nå ble jeg litt usikker på det, men jo, det handler om inkludering. Ikke sant? Jeg er veldig enig i det, fordi jeg tenkte også litt på sånn som hun sa, hun Tatiana, i den videoen, som snakket om at hviterussisk var hennes morsmål, samtidig så følte hun seg mer kompetent i norsk og engelsk enn i hviterussisk, og at det er noe med at altså, det å være flerspråklighet ikke handler bare om at man kan har et annet morsmål som man behersker bedre enn norsk, eller at den mer tradisjonelle måten. Men at man behøver ikke å være ekspert på språket, eller man kunne det helt flytende. Mitt prosjekt var at du skulle kunne klare å formulere en setning. Ikke sant. Det, jeg synes, det er en veldig, veldig fin tilnærming da, til flerspråklighet.
Jeg kan knytte en kommentar til det. Så den filmen som vi viste, mange av de som deltar i webinar har sikkert sett den også. Det er 5 studenter som Bente snakker med. Den neste er jo en norsk jente, som også har norsk som morsmål, men som har bodd i utlandet i 8 år. Og det sier oss noe med denne definisjonen av flerspråklighet, at det også kanskje er en måte å illustrere på at også elever med norsk bakgrunn, som har norsk som morsmål, vi kan også se disse som flerspråklige, også i Norge, i vår sammenheng. Illustreres godt på den filmen. Tone, en liten henvendelse til deg, Trine. Tone nevnte dette med engasjement og følelser, og altså ikke bare, skal jeg si, at man i undervisningen trigger vårt intellekt eller vår rasjonalitet, men også vårt engasjement. Jeg antar at det er noe du også opplever i klassen din, og kanskje særlig når dere jobber med tematikker som dette. Er det en riktig antakelse? Ja, det vil jeg absolutt si. Og mange av elevene er jo også stolte av å kunne få fortelle om morsmålet litt, sånn som tilbakemeldingene som Sofie fikk på sitt grammatikkprosjekt, at det å kunne vise frem noe som en kan, er med på å trigge følelser, og også det å være stolt av opphavet sitt. Da. En av de tingene som jeg har hatt lyst til å gjøre, men som vi ikke har gjort foreløpig, er å prøve å lese lyrikk på ulike språk, eller fra ulike deler av landet, der alle kan liksom ta med seg noe som representerer deg på en eller annen måte. Og ellers dette her med å bare fortelle sin egen språkhistorie, hva er det som gjør meg til meg, hvor kommer jeg fra, hvem er det som har påvirket meg. Det er jo djupt personlig for mange, hva det er som har skapt deres språk og den de har blitt i dag. Da. Det ligger jo en slags motivasjon i det å bruke seg selv i denne typen arbeid. Vær så god, Tone. Du ber om ordet. Ja, jeg tenkte, det var en annen ting som jeg tenkte når jeg hørte ditt innlegg også, Trine, som jeg synes var verdt å trekke frem. Da, og det at du snakket om å bli kjent med elevene gjennom disse øvelsene med språk, særlig dette med når de oversatte og med språkhistorien og sånn. Og så synes jeg altså, det er en fin tanke det der med å skape et fellesskap basert på ulikheter. Det at man trekker fram ulikheten, altså elevenes ulikheter og særegenheter, kan være med på å skape et fellesskap, da. Fordi de blir bedre kjent med hverandre også. Og det er også en veldig sånn positiv effekt av dette, da. Ja, absolutt. Så jeg synes at det er samlet sett, så det er jo mange andre ting vi gjør i klasserommet i løpet av et år også, for å skape et godt klassemiljø og læringsmiljø, men jeg synes at det var en fin måte å bli kjent i starten på, da, og vise for eksempel altså, i modelleringen da, at ja, mitt navn kommer fra en bitteliten plass på Sunnmøre. Hvor kommer dere sine etternavn fra? Hvem er dere, og hva betyr det for hva forteller det om bakgrunnen dere? Jeg vil snakke ut en kort kommentar til hva skal jeg si, klassen eller skoleslaget som vi har bearbeidet i dag. Vi har i dag hatt eksempler fra videregående skole. De som har fulgt FIX-webinarene vet at vi prøver å nå bredere enn som så. Det er ikke tilfeldig at vi jobber med videregående skole i dag, fordi det er klart, det er en ganske sentralt og ganske godt eksempel på det. Det kan være at det er noen av dere som deltar eller som følger med på webinaret som jobber på ungdomstrinnet, og jeg prøvde å følge dette utforskningsperspektivet. Vi nevnte dette tidligere. Sofie ga et godt eksempel på at elevene på en måte utforsker språket. Den eleven som blant annet oppdaget at det var en preposisjon som manglet at den ikke hadde på kroatisk, det var en form for utforskning av språket. Og så prøvde jeg å lese særlig norsk læreplanene for videregående, hvor verbet utforske dukker opp ganske få ganger. Det er riktig nok på grunnskolen det verbet som brukes oftest. Men jeg kan minne om at på norsk etter 10. trinn så står det blant annet at eleven også skal utforske språklige variasjoner og mangfold i Norge og reflektere over holdninger til ulike språk- og talespråkvarianter. Så tematikken som vi nå berører er helt åpenbart også aktuell for grunnskolen, at de også har trukket inn i denne sammenhengen.
Jeg har nevnt det for dere som deltok på webinaret tidligere. Det er mulig for dere å stille spørsmål i chatten eller i Q&A, om det er faglige spørsmål her. Vi nærmer oss slutten. Jeg har lyst til å utfordre Trine og Sofie i den rekkefølgen til en liten avsluttende kommentar. Jeg vet ikke om det er noe du har lyst til å gjenta eller utvide, eller kanskje er det noen perspektiver som kunne vært trukket inn her, som ikke har kommet godt nok fram. Har du en siste kommentar, Trine? Jeg tror egentlig at jeg gjerne vil understreke det som var sluttpoenget mitt, at det å jobbe med flerspråklighet, mener jeg i alle fall er viktig at den gir langs med og bruker de mulighetene som finnes. Det finnes masse tekster i dag som man kan ta tak i, for eksempel, som handler om både kulturmøte og vise fram språkmøte, spesielt i moderne musikk, tenker jeg. Og der har jo elevene ofte mye å komme med på ulike nivå. Så det å trekke det fram med jevne mellomrom, uten at det skal være det eneste man jobber med i faget, men at og være bevisst på det når en velger ut tekster, for eksempel i norskfaget, at der er mange som spiller på ulike former for språklige ressurser, og at det kan være med for å modellere for elevene hva det vil si å kunne flere språk, og at det betyr at vi kan bruke dem på samme tid. Takk, en fin påminnelse. Og så har jeg tenkt at jeg, Sofie, får lov å få siste faglige ord i denne sammenhengen. Du er jo den av oss som er nærmest forskningen også, samtidig som du har en veldig nærhet til praksis. Er det noe du har lyst til å løfte fram, eller gjenta, eller trekke inn nå mot slutten? Ja, jeg blir jo veldig glad når jeg hører Trine da, som bruker det flerspråklige og det flerkulturelle gjennom hele skoleåret, lar det gjennomsyre hele didaktikken. Det er veldig bra, for det er litt viktig at det ikke blir bare sånn liten sånn engangstilfelle, for eksempel når det er morsmålsdagen. Man kan godt markere morsmålsdagen, det er veldig fint, men det bør gjennomsyre, sånn som Trine sa. Og så har jeg lyst til å si også at man må ikke være så redd for å miste litt, for å ikke være ekspert når man er lærer. Altså at man kan godt trekke inn språk som en selv ikke kan, uten at det gjør noe. Ja, så ikke vær redd for det. Det er det vel egentlig hovedbudskapet mitt. Ja. God påminnelse og en god avslutning på webinaret. Tusen takk til dere som har bidratt. Vi skal komme med noen praktiske opplysninger. Tone, du lovet oss blant annet at du skulle si noe om hvis man ønsker å komme i kontakt med Humanistisk fakultet for UiO og kontakt med deg. Hva gjør man? Ja, da er det jo noe så enkelt som å sende meg en e-post, så jeg er gjerne imot. Jeg kan dele, kanskje den enkleste måten er å dele e-posten i chatten her, for de som er interessert i det. Så det kan jeg godt gjøre. Og da, det er jo med tanke på temaer rundt flerspråklighet som ressurs, da, i forhold til å skape etter- og videreutdanningskurs relatert til det. Så det er jo gjerne ikke for nødvendigvis for enkelt, jo det kan både være for enkeltlærere, men også for skoler samlet sett. Og så vil jeg jo legge til også at dette ikke bare gjelder i norskfaget da. Men husk på det, selv om vi brukte norskfaget som eksempel nå, så er jo flerspråklighet som ressurs, det gjelder jo i alle fag. Så her kan man være kreativ og la seg inspirere videre.